Expert. Du er klar. Ja, du vil få pakke inn til å pakke opp. Ja, ja. Når jeg går opp på sangen for, eller gjennom på sangen for, så går jeg på tanken åpnes, jo. Vi ser, kanskje jeg får den opp på denne siden nå. Inga, har ikke du en... Finner jeg saks eller noe? Saks eller et eller annet. Nei! Det er grunn ut av den. Jeg er ikke vant til å åpne det, jeg er vant til å pakke. Ja, ja. Nå skal mamma gå og hente en sak, sant? Hvem det? Nå har jeg vært hjemme i 14 år. Så det blir godt å komme ned og få bade litt, og bare slappe av. Nå kommer det noe ned i temperaturen. Ja, det er godt og varmt her. Vanligvis så pleier ikke vi reise ned på den tiden. Ja, men så fryser det her. Skal pappa åpne? Ja! Say please. And thank you. Thank you.